Ja, Kjetil. Er du fornøyd med årets tid? Ja, altså, det er jo fine forhold i år. Tiden er den beste jeg har hatt noen gang, men jeg må se i forhold til eliten da, om jeg har blitt bedre fra i fjor. Kan liksom ikke sammenligne fra år til år, egentlig. Hvordan gikk turen din nå med fjell i år da? Du, det gikk fint. Jeg fikk en veldig fin gruppe som jeg syklet sammen med, og det hjelper veldig. Da får du liksom medvind hele veien. Kjennes det ut som. Så jeg hadde en fin tur. Jeg er ikke så alt for sliten. Så hørte jeg at du hadde et veddemål. Ja, og nå kommer den inn. Så nå, jeg tok den i år. Hva vant du da? Yes! Yes! Det er bra, Åge. Nei, faen. Du er en ålreit kar for det, altså. Grattis. Jeg får det. Han ropte inn en annen Team Lifey, med nesten samme startnummer. Ja. På høytan, mens jeg ble med her i NRK. Og han slo meg med 5 sekunder, og han sa det var deg. Da lå jeg her nede og grein. Han hadde jo en del på deg. Jeg har jo sjekket mobilen hele veien. Ja, det var det. Det er derfor du sjekket mobilen. Det tar for mye krefter. Du må bare kjøre på. Ja, sant det. Ja, ja. Da, men da blir det dyrt for Tom igjen. Det gjør det. Han bytta og satsa på meg. Feil hest. Betting er ikke hans opplegg, altså. Ja, jeg gleder meg til middag på 20-valmen. Det blir godt. Det blir veldig bra. Du har Nami i år også. Ja. Hei, da, gratulerer. Jo. Men du var sterk. Ja, altså, nå var det 3.15. Ja. Men altså, tiden må jo se. Det er mye bedre forhold i år. Ja. Se hvordan vi er i forhold til eliten når de kommer. Da. Vi har blitt noe bedre. Ja, vi har blitt noe bedre. Ja, ja. Ok. Nei, men vi ses på hotellet. Det gjør vi. Gratis.